Tilbake til kildene var overskriften i en artikkel i Dagens Næringslivs D2-magasin for en stund siden. Den handlet om trendy vannprodukter med navn som blant annet Fountain of Truth og Water of Life. Vannet koster 46 kroner literen og kan leveres på døren i lekre designflasker til helsebevisste folk i LA. De betaler villig for å kunne drikke vann som kommer direkte fra naturkilden, rått og urenset. En annen som var på jakt etter vann fra en ren kilde var den samaritanske kvinnen i Bibelen. Og lite visste hun om at akkurat denne dagen skulle møte en mann som skulle snu opp ned på hennes liv. Og når hun kommer i samtale med Jesus, så bruker han nettopp vann som bilde for å vise at han kom for å gi både henne og oss mennesker mye mer enn bare det som kan slukke den umiddelbare tørsten etter rent drikkevann. I Johannes 4:13 står det. Jesus svarte: «Den som drikker av dette vannet blir tørst igjen, men den som drikker av vannet som jeg vil gi skal aldri mer tørste. For det vannet jeg vil gi blir i ham en kilde med vann som veller fram og gir evig liv.» Jesus bruker vannet som bilde på at han kommer med liv til oss mennesker. Og vann, det slukker tørst, det vasker rent, og det gir derfor helse og liv og er vår viktigste kilde til livsgrunnlag. Vi trenger vann for å overleve. Men det er jo ikke bare drikkevann som Jesus snakker om her. For vi mennesker tørster også etter noe mer enn livstørst på et dypere plan, etter mening, retning, tilhørighet, hensikt. Og i søken etter det så drikker vi jo fra forskjellige kilder som for eksempel penger, materialisme, sterke opplevelser, nytelse, underholdning og så videre. Kilder som vi tror kan være med å slukke noe av den tørsten, den tomheten og den uroen som vi mennesker jo bærer på. Kilder som også kan ha mye bra i seg, men når det blir i stedet for og som erstatning for den rene kilden, som erstatning for Jesus som livets kilde, vil vi før eller siden oppleve å gå tom, både som kristen og som menneske. Hos deg er livets kilde, skriver David i en av sine salmer. Og som hjorten lengter etter bekker med vann, lengter min sjel etter deg, min Gud, står det i salme 42:2. Min sjel skriker etter vann, står det i en annen oversettelse. Vi mennesker tørster, vi vet bare ikke alltid etter hva. Og Jesus er løsningen på verdens tørke, tørste og vannproblemer. Vi kan komme til ham, til kilden, hver eneste dag, om vi er tomme, tørre, slitne, glade, rådville, fornøyde og mette eller tørste. Gud er alltid til stede med sin elv av liv til oss mennesker. Vi kjenner det ikke alltid, men han er der, og vi kan søke ham i Bibelen, i fellesskapet, i tilbedelsen, ut på tur, i kirken, i bilen, i bønnen og i stillheten. Vi kan hvor og når som helst bare si til Jesus: «Jeg tørster. Jeg trenger å drikke av det vannet som bare du kan gi.» Så la oss be. Jesus Kristus, når jeg tørster, du er det levende vann. Når jeg sulter, du er livets brød. Og når jeg går i mørket, du er det sanne lys. Når jeg er lei av løgn, du er sannheten. Når jeg er sugen på opplevelser, du er livet. Og når jeg er stressa, du er den evige. Når jeg sørger, du er trøsten. Og når jeg søker røtter, du er opphavet. Når jeg famler etter veien videre, du er underfull rådgiver. Og når jeg savner en å følge, du er den utvalgte. Når jeg savner håp, er du den klare morgenstjernen. Amen.